Deres kongelige høyhet, ordfører, ærede forsamling. Det er en grunn til at julaften er siste luke i adventskalenderen. At Usain Bolt løper til slutt på Bislett Games. Og at Forsvarets veteranpris er det siste vi skal gjøre sammen her i Bergen. Velkommen til et viktig høydepunkt. Vi deler ut Forsvarets veteranpris fordi vi har sett at det er mange personer og organisasjoner som gjør et svært betydningsfullt arbeid for å fremme veteransaken. Vi har sett at det er mange som skaper stolthet blant veteranene og veteranfamiliene, og har gjort seg bemerket gjennom uegennyttig innsats for veteranene eller veteranfamilier pårørende. Vi deler ut prisen fordi vi ønsker at enda flere skal se og anerkjenne de som hver dag jobber for veteranene og deres familier. Vi som jobber med veteranarbeid i Forsvaret er heldigvis ikke alene om det ønsket. Og den store interessen viser jo at denne prisen, dette ekstra klappet på skuldra, ikke bare individuelt, men til saken, er etterlengta. La meg spesielt få lov til å takke to veldig travle mennesker for deres uvurderlige bidrag til veteransatsingen og i priskomiteen. Tidligere leder for utenriks- og forsvarskomiteen, nå forsvarsminister Ine Marie Strøm Eriksen. Og forfatteren Eriksen Søreide. Det er det med hvem som var og hvem som er. Men også forfatteren med en noe ulik politisk bakgrunn, men med et like stort veteranhjerte som forsvarsministeren, nemlig Jon Michelet. Tusen takk til dere som har fremmet 38 ulike og svært gode kandidater. Vi kunne delt ut prisen til mange. Og likevel hatt veldig god statutsamvittighet. Og som en liten anerkjennelse så sender vi ut nominertdiplomer til samtlige nominerte. Når vi deler ut den aller første veteranprisen i Norges viktigste veteranby, er det ekstra gledelig å kunne invitere Hans Kongelige Høyhet opp på scenen for å stå for overrekkelsen. Vi er alle veldig takknemlige for at kronprinsen i et meget hektisk reiseprogram tar seg tid til å dele ut vår pris. Vi har hørt disse dagene at Forsvarets operative evne handler ikke først og fremst om fly, fartøy, kjøretøy og våpen. Det handler om mennesker. Og når menneskene gis ansvar og myndighet, bys verdibasert lederskap og vekst gjennom mestring, så løser de vanskeligste oppdrag uten tap av liv og med minimum ødeleggelse. Det gjorde de i 1979 i UNIFIL, og det har de gjort i det senere i Afghanistan. Veteranarbeid handler om enkeltmennesker som vel som vår nasjonale selvrespekt. Det handler om utdanning, opptrening og lederskap. Det handler om å ta vare på hverandre, og det handler om anerkjennelse. I denne salen så sitter det mange veteraner som har gjort en svært god innsats for Norge, for sine kamerater og deres familier. Den viktigste innsatsen. Det sitter mange her som er i Forsvaret og som er utenfor, som hver dag jobber for å lage bedre systemer til beste for enkeltmenneskene. Det sitter i det hele tatt mange verdige veteranpriskandidater i salen. Med årets pris så favner vi bakover alle de som ikke fikk den anerkjennelse og støtte de fortjener. Og vi ser framover med våre nye veteraner som i dag løser meget krevende oppdrag på våre vegne. Alle soldater som var her og forblir våre veteraner. Prisen tildeles en person som i 25 år har jobbet for enkeltmennesker, som i 25 år har brukt store mengder tid og penger for at andre skal få en bedre hverdag, oppofrende kameratstøtte, ofte i det stille.
Vi deler også ut prisen til en som nylig kommet hjem. Etter svært krevende operasjoner, soldatene og deres familier har og skal ha forventninger om at sjefen stiller opp. Årets andre prisvinner en mann som har forstått at det vi i Forsvarets avdelinger gjør i dag, det handler om veteranenes vel og ved etter 2030. Med årets pris anerkjenner vi de som har tjenestegjort, de som tjenestegjør og de familier som løser det krevende oppdraget å være hjemme mens noen der ute. På vegne av forsvarssjef general Harald Sunde det en glede å annonsere at Forsvarets veteranpris 2013 går til Terje Sæterbø og Jon Ivar Kjellin.